Hei dere! Nå har jeg en video her med Birger igjen. Vi har jo laget en video sammen før om ditt nettsted bnorsk.no. Ja. Men nå har du også blitt forfatter. På en måte. Ja, du har laget et hefte på A2-nivå, et repetisjonshefte. Kan ikke du vise og fortelle oss litt om det heftet? Ja, så jeg har laget dette heftet som heter Repeter, lær mer, A2. Ja. Og grunnen til at jeg lager dette heftet, det er at jeg har jobbet som norsklærer i mange år, og jeg har funnet ut at mange elever har behov for repetisjon når de er ferdig med A2-nivå, for å lære mer, da, og lære mer på dette nivået. Riktig. Og det heftet ditt inneholder 10 kapitler, eller moduler, var det det? Ja. Det inneholder 10 kapitler, og i hver kapittel så er det 5 forskjellige ting som vi øver på. Det er lesing, skriving, muntlig, vokabular, altså ord og uttrykk, og grammatikk. Ja. Og helt bakerst i heftet så er det også en fasit. Det vil si at det er riktige svar på oppgavene, så du kan sjekke selv om du har svart riktig på oppgavene. Det er jo nyttig. Ja. Så det betyr at man kan ha denne boka eller heftet alene og drive med det som selvstudium. Ja. Og så kan man sjekke om det er riktig svar eller ei bakerst i boka. Ja. Så er det jo sånn at vi har jo snakket om å samarbeide, det har vi fått til nå, sånn at dette heftet kan bestilles på note.no. Ja. Så hvis du er en privatperson, også en person alene som har lyst til å bestille heftet, så kan du gjøre det. Vi kan sende det i posten, eller du kan hente det på vårt kontor i Oslo. Ja. Og hvis du er en lærer eller en rektor fra voksenopplæring som ser på denne videoen, så er det mulig å bestille klassesett av det heftet. Da er det 30 stykker i klassesettet. Så er det jo sånn at inne på note.no siden vår, der ligger under kurs, så kommer vi til å legge ut denne boka på A2-nivå. Ja. Og så kan man også sende en e-post, man har spørsmål rundt dette her da, med bestilling og sånn. Ja. Men det blir i hvert fall veldig spennende, og som du sa, så er det jo nå på en måte bare en sånn forside her, fordi det er i trykk nå, det betyr at det er helt ny bok, altså rykende fersk bok, kaller vi det på norsk. Ja. Så jeg synes i hvert fall det er et veldig fint repetisjonshefte, som både er nyttig og det er veldig sånn konkret og greit. Fin måte å gjennomgå oppgaver og forskjellige temaer. Så jeg anbefaler det heftet, og synes du har gjort en god jobb med det. Takk for det. Så bestilling kan du gjøre på note.no, og jeg legger også linken under her i kommentarfeltet. Ja. Så velkommen til å repetere og lære mer med Birger. Ja, yes. Lykke til. Ha det godt. Ha det. Ha det.